Herregud! Og Lars, du mener jo at Tine er en veldig bærekraftig bedrift. Hva legger du i det? Så i produksjonen så ser vi på hvordan vi kan bruke fornybar energi. I transporten så ser vi på fornybar drivstoff. Vi ser på å ta ned emballasjebruken i forhold til plast og bruke mer fornybar og resirkulerbart materiale. Og vi ser på svinn-problematikken. Så hele det maskineriet med 4300 ansatte har liksom en tanke i hodet. Vi må jobbe bærekraftig og lage bærekraftige produkter. Hva gjør Tine for å redusere plastbruken og for å lage så bærekraftig emballasje som mulig? Ja, vi prøver jo hele tiden å komme opp med mer fornybar og resirkulere emballasje. Og derfor så skal vi nå teste et helt nytt pappbeger. 36% mindre CO2-avtrykk enn det plastbegeret du finner i butikken i dag, så det gleder vi oss veldig til.